Oppgaven er å lage et blåseinstrument som ingen har sett maken til før. Sier dere feil, blir det straff med strikk. Vi må behandle instrumentene med respekt. Vi må behandle de forsiktig. For meg så er musikk mat, og mat er musikk. Og albumet skal hete My Mother Was a Mailman. Mother was a mailman, and I'm a police. I never stopped to want to go to Greece, oh yeah. My mama was a mailman.